They're telling me that I'm the first artist to ever visit this office, and if people keep acting like I do, I'll probably be the last as well. Sier ikke nei til gratis ting her, ikke? They have a snack bar. You guys know this. Oof. Where to begin? Heaven. Jeg føler jeg må ta et eller annet. Jeg føler disse nudlene typ har vært store på TikTok eller noe. Ja. TikTok-nudler. Den 10 av 10? Den 10 av 10. Da tar jeg med en sånn. De her var så wild. Hva er det for noe da? Er det bananer? Nei, det bønner. Ok, 1, 2, 3, skål! Ja. Det var kjempebra. Ja, det er bra. Ja, det er bra. Jeg var med. Det er bønner.